Ja, Carlsen mister da bonden på A5. Gjør det, spiller veldig offensivt på dronningfløyen nå, Carlsen. Og her offrer han faktisk en bonde til. Mm. Åpner ikke nok opp nå for løperen på B2, men det nesten som om Magnus ikke bryr seg om å miste et par bønder. Fire bønder ut av spillet allerede. Nei, noen bønder fra det til, det spiller ikke så stor rolle. Noen bønder fra det til, det spiller ikke så stor rolle. Noen bønder fra det til spiller vel ikke så stor rolle? Jeg synes Carlsen ser enda trøttere ut enn vanlig dag. Ja, og det jo rart at han ikke flytter bonden der. Ja, det verkelig.